Det er han J-ski. Han ski opp i kåken. Han pioneer-ski. Det Stargate-ski. For alle damene som er feit-ski. Ta det seriøst, ski. Ikke alvorlig, ok? Jeg sa det helt greit. Det er helt ok. For damer med masse former er det beste jeg vet. Jeg sa det helt greit. Det er helt ok. For en baby, ok. Jeg snakka ikke Tone Albert Aaberg. Jeg snakka Anne-Kat 2006, kom her. Og det er ikke før de ballene mine er blåsprengt. Det er fordi de kommer i alle former som er påtenkt. Sikkert var korttenkt. Det er bra å få fengt. Det hun jobber med er bra, men jobben å gjøre sånn der. Og hun er bare så sprengt, mens du er dødsfest med positivt fortegn. Og det er ikke kun det at jeg har blitt kjøvig. Jeg alltid synes han pitte litt fløve, litt løvlig. Og siden kun Gud og Jesus kan dømme de, fortjener ingen å være under der nær som å Peggy Bundy. Og jeg er ikke råd til å spandere en masse bøbelip på en syk Silfide som tror hun er bøtt øgelig. Jeg vil ikke du skal være disgusting heller, men du ikke anorektisk look særlig funky heller. Det er helt greit at du er litt brei og du veier litt mer enn de sier du bør veie. Det ok at du er bra feit, sånn som bankkontoene til Stargate. Det er helt greit at du er litt brei og du veier litt mer enn de sier du bør veie. Det ok at du er bra feit, sånn som bankkontoene til Stargate. Ok, jeg sa det helt greit, det er helt ok. For damer med masse former er det beste jeg vet. Jeg sa det helt greit, det er helt ok. For en baby, ok. Og vi kan få det så jævla cozy. Det gjør ikke noen ting om du er litt whole lotta Rosie. Så lenge du har en whole lotta ordentlig